i helvete, han kjørte over fyren min. Hallo folkens, og velkommen til Pilt og Splinten og Spiller. Og velkommen til del 2 av min Gates of Hell Liberation Dynamic Campaign USA gjennomspilling. Ja, nei, jeg spiller den nye DLC-en til Gates of Hell Liberation. Og denne gang så har vi et forsvarsoppdrag. Det er å sette opp forsvar på disse posisjonene her som vi har kapret fra før av. Altså off-camera da. Så her gjelder det bare å få fram alt mortar, kanoner, 20mm, Browning machine gun og ammunisjon. Bare få alt opp her. Nei! Hallo? Hva skjedde der? Jeg mistet noen soldater. Det var friendly fire, det var det som faen da. Så her ja. Her kommer de ja. Faen, de kommer jo fra siden her. Du kan komme deg opp her. Jeg må ha half-tracket til å dekke også på siden her. Sånn, dere to tar dekning bak muren der. Ta frem MG'en din, og så let loose. Så her ja. Kom dere ut av denne. Dere kan heller ta dekning. De har en 20mm her oppe, ja. Vel, jeg har i hvert fall decrewet 20mm enn deres. Du kan begynne med å reparere, og så kan du hive deg opp i 50-kaliberen. Dere tre, kom dere opp langs muren her. Så har vi denne siden noenlunde godt dekket. Hva er det vi har her? Ja, nå har jeg selvfølgelig mistet denne kanonen min. Det var den jeg mistet. Du kan gjemme deg bak der. Da setter jeg mortaren til å bare bombe denne her, bilen her. Den når jo selvfølgelig ikke opp dit. Skulle hatt noen bazooka-folk, men det har jeg dessverre ikke. Setter mortaren der. Ammunisjon bak her. Han sprer dere litt ut. Jeg har ikke lyst til å få inn et kanonskudd her, så er alle sammen død. Jeg vil helst prøve å unngå det. Og denne bilen der oppe, den lager enormt mye kvalme for meg. Hva er det? Jeg må lenger frem med mortaren, ikke? Jeg må lenger frem med mortaren for rekkevidde til den pansrete bilen. Er det godt nok? Ja, det er godt nok. Så setter jeg 20mm litt lenger frem, så kanskje han kan ta denne bilen borte. Jeg driter det. Driter det. De har fått opp en 20mm. De har to 20mm her. Faen, jævla. Treffer de. Trenger medic.
Medic up front. Go help your teammates. Jeg lurer på om jeg skal sende I tre til sånn flanking mission på den 20 mm her borte. Jeg tror jeg skal gjøre det. Og den måten, jeg klarer jo ikke å treffe denne bilen. Den skyter der. Kom an, få inn I full treffer nå. Hvor ble det de tre? Ja, dere. Dere går opp her på flanking mission. Sånn, ja. Ja, ok. Bare clean dere ned I bakken her. Nå kommer det forsterkninger her oppe. På den måten han andre ikke klart å treffe den pansrette bilen. Kom an nå! Man får inn I full treff. Der! Den satt. Ok, nå vil jeg ha morteren bort her. For det kommer til å bli ganske så hett der. Helst bak der. Ta med dere ammunisjonskassen, folkens. Åja. I helvete, altså. Den 7 mm. Hvor den? Nei! Faen, de decrewet 20 mm min. Still dere bak der. Nå begynner det å bli ganske så hett da. Yes, det var den 20 mm'en. Kommer dere bort der. Hva I fuck det for en kjøretøy? Eller alt kjøretøy? Har du sett det før? Faen, de har tanksager her. Ok, dere må bare lay low. Vi er nødt til å komme og... Vi er nødt til å komme og ta det på siden. Helvete, altså! Ingen skal kaste noen smoke grenade. På en smoke grenade der, så kan jeg revive den... den stakkaren som ligger her. Se her, ja. Vi har en bil ute av drift der. Nå gjelder det bare å treffe den light tanken, panserkampfagen 1. Hvis den bare kunne kommet litt nærmere. De har faen meg en morter der oppe også, ja. Ta ut den mortercrewet ASAP. Sånn, ja. Sånn. Så her, ja. Den tanksen, den vet ikke annet, men den skal få en anti-tank grenade rett inn fra siden. Nei. Ah, forbannet dess. Jeg holder på å overrumple oss her nå. Da det opp til dere to. Kom dere opp der. Kom dere opp der, og så kommer dere på flanken her 20 mm som er der oppe. Sånn. Hjelp kameraten din der.
Jeg skulle gjerne hatt denne kanonen som jeg mistet nå i sted, altså. Den har jeg hatt veldig bruk for nå. Men nei da, halftracket skulle kuke det til med å kjøre over sine egne. Det var full treffer det på tanksene, men jeg vet ikke om vi tok noen. Du trenger å hile. Faen, jeg har mistet en fyr her, jeg. Ok. Jeg håper den tanksen beveger seg bortover veien her. Nå kan du ligge på skjul nede i buskene her, og bare håpe på at han kommer bort her. Faen, jeg har jo selvfølgelig ikke noen anti-tank grenades. I helvete, han kjørte over fyren min! Ja, det er vel de tre folkene. Der kommer 20 millimeter an. Vent at de kommer litt nærmere her. Og 20 millimeter er for en grei rekkevidde her, så... Sånn som nå. Sånn. Løp opp. Skyt inn fra siden. Kom an. ASAP. Konto. Kom an. Kom an før de får snudd seg. Kom an. Skyt! Helt alvorlig, folkens. Åh! Kom, jeg går over der. Nei, nei, nei! Forbannet det! Nå er det av med silkehandskene her. Kom an, få revende gir. Vi må rett og slett bare komme rundt her på siden, vi. Vi har ingenting vi kan ta denne tanks med, og det... faen, så det irriterer meg. Kom an, ligg deg ned i vannet der. Helt alvorlig, du klarer å ligge deg ned i vannet. Ligg deg ned. Der, ja. Herregud. Det høres ut som om jeg prøver å gi beskjed til bikkjen min her om å ligge seg ned på puten, men... Håper han kommer ned her. Jeg håper virkelig at han kommer ned her. Skal han få seg en real overraskelse. Der kommer han, ja. Det er som om han vet at jeg er her. Kom an. Den satt. Kommer dere å drepe han av commander der? Come on! Jeg skal gjøre det personlig, jeg. Oi, helvete! Jeg skjøtte bombe rett i fleisen på han. Sånn. Vi fikser akkurat den tanksen der, så har vi den i vår besittelse. Ligg dere ned! Stay the fuck down! Kom an, få fram den der granaten din. Her er vi en pansret bil mindre. Ja, kanskje dere to kan bare gå på flanken her nå da.
Hvis jeg kan bare ha det 20 mm til å skyte på flere mål, så kan jeg faktisk ta angripet på hver side her. Ja, nå ser jeg han er opptatt med disse to soldatene mine her, men når han snur kanonen sin til venstre igjen, så popper disse opp og skyter de fra siden. Ja, se der, ja. De har et mortar crew igjen. Vi må få tatt de. Medic? Ah, forbannet, det er 20 millimeter, ah! Det er fæle våpen der, da. Hvor er han siste mannen min her? Det skal vel ligge en mann til der, ja. Gå og hjelp han her, stakkaren. Ja, han ikke treffer han, vær så snill. Hi, sir. Jeg må ha et strike team som kommer inn fra høyre siden på de der. For det å angripe den 20 mm head on, det er nyttesløst. Begynner med å fikse den half-tracken der, så har vi i hvert fall den opp og går. Vi er nødt til å faktisk komme ganske bredt på siden her. Det hjelper ikke å gå oppover langs her, helt inntil de da. De kommer garantert til å se oss, så jeg kommer til å løpe ut på feltet her, ut på åkeren. Så kanskje jeg skal rykke inn via denne åpningen her borte i huset der. Ja, jeg tror jeg skal prøve det. Åja, men jeg kommer til å trykke continue. Jeg har lyst på de fiendtlige utstyrene, Wehrmacht utstyr. Blant annet den 20 mm som lager kvalme for meg nå i snart en halvtime. Forbannet det 20 mm. Det er feile greier. Kom an. De har faen meg en kanon der oppe. Den har jeg ikke sett noe til engang. Den kom som lyn fra klar himmel her. Kanskje jeg kan fragge det. Will do, sir. Target down. All right, so jeg mistet faktisk 44 soldater, men til gjengjeld så tok jeg 131. Ja, jeg er fornøyd med det, jeg. Gode tall. God statistikk. Så her, ja. Fikk kapret en del tyske utstyr. Fikk tatt hele 320 mm. En panserkampvagen 1 og en mortar og en 4,7 cm pakk. Og panser-nest. Så ja, jeg er for så vidt fornøyd. Jeg liker ikke den. Han har liksom bare kun maskingevær, så jeg tror jeg kommer til å dismisse den. Men ellers resten her, så kommer jeg til å resupply all. Sånn. Og jeg tror jeg kommer til å dismisse den nå. Den var ikke så veldig glad i. Da tar jeg heller den her. Bruker heller den mot tanks her. Men ja,
Neste gang så vil dere se meg angripe en posisjon. Og vi får se hva det blir. Oi, jeg har jo litt å velge mellom her. Men ja, en av disse fire kommer jeg til å angripe neste gang i neste video. Så jeg håper dere likte denne videoen her, og jeg håper å se dere videre i denne serien. Ha det bra, folkens!